Hei, dette er Kevin inne fra Haugesund. Sjekk på det her, en fantastisk by. Og det har seg sånn jeg var ute og gjort meg selv ressurssterk. Jeg har hatt masse klienter denne vika, fulle liste. Jeg skal til Stord på torsdag. Jeg skal ha weekendkurset mitt i Oslo, som er fullt i helga. Og jeg treffer mye folk. Og det som er så spesielt, jeg treffer mye folk som sliter med spesielt det med sinne og frustrasjon. Om det så det kommer fra et samlivsbrudd, eller mister jobben, eller korona, eller hva som helst utfordring er i livet ditt, sykdom, hva som helst, så er det sinne og frustrasjon som jeg ser, er det som folk sliter mest med. Men det du skal vite da, det er at vi prøver å endre våre ytre omgivelser for å fjerne sinne og frustrasjon. Men det er ikke der nøkken ligger. Knepet er at du selv kan endre hva du føler nå. Og jeg selv har jo mine ritualer. Noe av det viktigste du trenger å gjøre for å føle bedre, det er å bevege deg. Det er rett og slett å bruke kroppen, og det er derfor jeg starter med mine morgenritualer. Men videre, etter jeg har beveget meg, så finner jeg da en flott benk. Sjekk det her. Kan jeg sette meg ned på den benken, og da tenker jeg tre minutter å fokusere på hva er det jeg er takknemlig for i dag. Hva er det jeg er takknemlig for? Og du finner noe som er mulig å takke for, og du vil finne det. Det er umulig å ikke finne noe som du kan takke for. Og jeg liker å ta fram en historie da med en av mine gode venner, som nå har blitt min gode venn, som var en trekkspiller, en fattig trekkspiller fra Romania. Og jeg traff han på et shoppingcenter, en supermercado i Spania for 7-8 år siden. Og der satt han og spilte en trist sang, sant? My Way. Og jeg bare kom ut av det shoppingcenteret. Jeg følte en enorm takknemlighetsfølelse. Jeg hadde hånd i hånd med guttungen min, Markus. Så tenkte jeg, jeg har bare så lyst til å gi han noe spesielt. Ikke 5 euro, ikke 2 euro, men rett og slett å gi han noe spesielt. Så jeg begynte å snakke med han. Og jeg fortalte han det at du får ikke betalt for timen, men du får betalt for verdien du legger ned i hver time. Så du kan øke verdien din. Og hvis du gir en glede til folk, du roper hello, good morning, how are you, du spiller glad musikk og du legger en verdi i folks liv, så vil oss gi det mer, sant? For oss er jo her for å kose oss på ferie. Vi er rett og slett, det er jo her vi er nå for å ha det kjekt. Så sier han at you don't understand. Så forteller han at han har ikke sett familien sin på 9 måneder. Han hadde en jente som var like gammel som Markus, 7-8 år. Og da kjenner du det hjertet, og da visste jeg at jeg hadde bare nødt til å lære han til å finne noe av det takknemlige for jeg må hjelpe han til å bli mer ressurssterke. Så jeg sier at du må finne noe å takke for, og da ble han sint. Så sier han, you really don't understand. Så sier han at jeg sover under den betongklossen, han viste et liten badetårn der badevakten sto, under der så sov han, han var uteligger. Og da måtte jeg tenke raskt, og tenkte, ja, men sant, han er jo i Spania, det er 300 soldagen i året. Du sover jo tørt, så jeg spør han, sover du tørt? Så sa han, ja, det gjør jeg. Da må du takke for du sover tørt, sa jeg. For det er ikke alle som sover tørt i natt. Og det var starten på Mirell sin historie. På den måten så gjorde han seg mer ressurssterke, og livet hans endret totalt. Han lærte seg å snakke engelsk, plutselig ble han tolk engelsk-spansk. Og i dag er han jobb i England og jobber på en båt. Så det har seg sånn at vi er nødt til å lære oss selv å gjøre ressurssterke. For når du er takknemlig, så forsvinner frykten, og det forsvinner sinnet. Du klarer ikke å føle takknemlighet og være sint og frustrert på samme måten. Så dette er noen av de viktigste knepene jeg kan lære deg i dag. Med det så ønsker jeg en strålende dag. Stå på videre. Og forstå dette. Går du hele tiden til sinne og frustrasjon, så er det en vane, og du må bryte den vanen på noen måte. Det er akkurat som om du har en motorvei til frustrasjon, du har en motorvei til sinne, og så har du bare en sti til glede. Du har en sti til takknemlighet, så det er veldig vanskelig å få tilgang på frihet, de gode følelsene, entusiasme. Så du selv må trene opp en motorvei, og det er derfor vi kaller det mental trening. Og du gjør det med å sette deg ned nå 3 minutter, og fokusere og finne noe som du er takknemlig for. Og hvis ikke du finner noe du er takknemlig for, så ring meg, send en melding, hva som helst, så skal jeg hjelpe deg til å finne noe som du kan være takknemlig for. Lev sterkt og aldri, aldri gi opp.